Velkommen. Vi skal denne filmen se på et eksempel der vi regner ut et bestemt integral. Og eksempelet vil ta utgangspunkt i funksjonsuttrykket fra filmen der vi så på definisjonen av det bestemte integralet. Vi kjenner igjen figuren fra tidligere. og bare minner om at Her ønsker vi å finne ut arealet av det blå området her. Og det arealet det går jo da fra X lik tre til X lik syv, og da opp til eh, funksjonen. X lik tre og X lik syv kalles da for det bestemte integralets grenser. Og Vi skal komme tilbake om litt til hvordan vi setter inn disse grensene. Men helt til å begynne med så kan det være greit å løse det ubestemte integralet. Integralet av en fjerdedels x i andre minus x Pluss fire dx. og Det kan vi løse ved å antidarivere hvert enkelt ledd. Og hvis vi gjør det, så får vi x i tredje tolvtedeler. X i annen blir da en tredjedels x i tredje ganget med fadel. Den der tolvtedelene kommer fra. Antidariverer vi x. Så får vi x i annen halve, en halv x i annen. Og antideriverer vi konstanten 4, så får vi 4 x. Og så får vi en integrasjonskonstant c. Eh, I et bestemt integral så vil denne c-en eh, forsvinne, og det skal vi se om litt. Grann. Hva skal vi så gjøre nå med dette antideriverte uttrykk? Jo, det vi skal gjøre nå, er å Sette inn grensene. Vi setter først inn den siste eh, grensen, altså sluttgrensa. Og så setter vi inn den første grensa, og så ser vi på differansen eh, mellom de, disse her. Og jeg kan skrive en parentes Da setter jeg inn 7 istedenfor X. Så da blir det 7. I tredje tolvtedeler minus syv i andre halve pluss fire ganget med syv. Så skal vi trekke fra det samme uttrykket én gang til, men nå innsatt tre, altså den verdien som er først her, sånn. Så da blir det tre i tredje delt på tolv, minus tre i andre delt på to, pluss fire ganget med tre. Grunnen til at jeg ikke har med integrasjonskonstanten C, er at vi ser at den kanselleres. Hadde vi hatt pluss C her, så trekker vi fra C i den siste parentesen. Så den trenger vi faktisk ikke å ha med. Da kan vi jo Løs opp der. Vi kan begynne med å løse opp parentesene. Da får vi 7 i tredje tolvtedeler minus 7 i andre halve pluss 4 ganger 7 det Kan vi bare skrive 28 med en gang Minus 3 i tredje tolvtedeler Minus, minus Det blir pluss. Tre i andre halve. og minus, blir dette plusstegnet, Fire ganger tre, det er tolv. Hvis vi regner ut det, dette her på den ene eller andre måten, så havner vi på noe som er i nærheten av 22,33. og Det er altså da arealet av det skraverte området. og det er en verdi Som vi ville kommet nærmere og nærmere hvis vi da hadde økt antall rektangler, eh, som vi gjorde når vi så, kom fram til definisjonen av det bestemte integral. Det som er viktig å huske, er at eh, vi setter inn den siste grensen først, og den første grensen sist, og så ser vi da på differansen eh, mellom, mellom disse.